Og så tok det jo 3 uker vel før jeg fikk time. Da visste jeg at noe var funnet, og det er en forferdelig periode. Hvis jeg er helt sikker på at det klokeste vi gjorde, det var å spørre pasientene. Det er at det er det første møtet med sykehuset, det er usikkerheten i starten, som er den største, den tyngste og den mest plagsomme for dem. Vi skal redusere ventetiden mye mer enn det vi trodde var mulig. Når vi satt oss et veldig hårete mål om å ta ned 75%, så ser vi at vi skal klare mye mer enn 75%. Anna har funnet en kul i brystet. Fastlegen ønsker å sende Anne til utredning ved det nye brystdiagnostikksenteret BDS på Oslo Universitetssykehus. Der timen sender legekontoret Annes henvisning til BDS. Anne blir lagt til i listen over pasienter som skal kontaktes dagen etter. Radiologen sorterer henvisningene. Sykepleier ringer og de går igjennom prosessen sammen. De avtaler oppmøte neste dag. Anne møter en radiograf som hun kan stille spørsmål til underveis. Først mammografi. Radiografen sørger for at Anne har det bra mellom testene. Så er det ultralyd. Anne får det foreløpige svaret på testene fra radiologen. Anne avtaler neste møte. Bildene analyseres videre. I morgenmøtet går radiolog, kirurg, pasientkoordinator og patolog gjennom Annes resultater og legger en behandlingsplan. Anne møter kirurgen og får den offisielle diagnosen. Hun møter også kontaktsykepleier som skal følge henne gjennom behandlingen. Til sammenligning er Anne ferdig diagnostisert på få dager. Tydelige rammer, kort ventetid og god oppfølging er viktige elementer for å skape trygghet i møte med sykehuset. Ventetiden er borte. Tiden fra mistanke til diagnose er redusert med over 90% ved nye BDS. Ja, og det at det går så fort gjør jo at man slipper de der lange periodene hvor man ikke vet hva man skal gjøre av seg. Fordi man går og venter og tenker. Det er den ventetiden som er den absolutt verste.